han bare hester sin, det er bare, bare hester hvis du vil. Nei, det er de her. Det er de to tempelboksene her som hører til. Ja, men hvem er det som driver å tosse? Nei, ikke meg. Han er faen. De to tempelboksene her, de hører til liksom Frodding-delen. Så der er det hester. Åh, nei, nei, nei. Åh, nei, det blir folka. Nei, hvorfor det? Vi tar hester selv. Men se, det er så lett å hoppe på og stå på de andre. Resten er jo bare armor. Det hører jo til liksom Frodding-delen.